Det er minutter over ni. Du ser Nyhetsmorgen her på Nyhetskanalen. Det skal handle om Facebook-innlegget til Kristoffer Joner, som fikk rakettfart i sosiale medier i går kveld. Og det virket jo som en spontan Facebook-krig etter hvert mellom innvandringsministeren Sylvi Listhaug og skuespiller Kristoffer Joner. Men spørsmålet er om det var et nøye planlagt PR-stunt fra NOAS. Joner skrev at han ble kvalm og flau over Listhaugs innvandringspolitikk og oppfordret folk til å gi 100 kroner til Norsk organisasjon for asylsøkere. Nå viser det seg at det var reklamebyrået Anorak som sto bak. Siden i går kveld har det kommet inn 2,6 millioner kroner til organisasjonen. Og konklusjonen er at det har vært en stor suksess i hvert fall. 2,6 millioner kroner inn til NOAS på under et døgn. Ja. Det er helt fantastisk, og det viser at det er mange mennesker der ute som ønsker at vi skal snakke om disse tingene på en annen måte. Jeg håper jo at noe av det som kan komme ut av dette, er at vi kunne få en bedre dialog med Sylvi Listhaug, sånn at vi slutter å spre frykt, men prøver å finne de best mulige løsningene for dem det gjelder. Hvis det er noen som synes at fremgangsmåten i denne saken ikke har vært fullt ut redelig, vil de i så fall få pengene sine tilbake hvis de skulle ønske det? Ja, altså hvis det kommer noen sånne henvendelser, men det ville overraske meg veldig.